Vi skal begynne med å snakke litt om språk. Og jeg beklager, alle som er her er ikke bergensere. Er det noen bergensere her forresten? Ja, det var. Dere har kanskje hørt det at Øystein Gjerme, som leder Saltbergenkirken, han har sagt at Peter var den eneste disiplen fra Bergen. Og bergensere bruker jo et eget språk og har sitt eget ordforråd, men jeg skal ta hensyn til det i dag at alle er ikke bergensere. Språket har nemlig forandret seg noe helt enormt. Når jeg var yngre, så var ett hjerte kanskje for sterkt å sende i en melding til noen andre. Hen dagen så fikk jeg en sånn melding, den ligger på mobilen min hvis du har lyst til å se. Det er liksom ikke nok med ett hjerte, det må være fire hjerter. Og nå er det ikke nok med fire hjerter, nå skal det se sånn ut. Og det aller siste, jeg vet jo ikke om jeg er for gammel til å følge med, men nå fant jeg et sånt. Og det er, jeg kunne jo aldri ha sendt et sånt bilde til noen når jeg var ung. Det var jo ikke sømmelig. Men nå er det altså helt fantastisk hvordan språk forandrer seg. For eksempel, hvis noen er glad i hverandre, så elsker de hverandre herfra til månen. Og nå har jeg vært gift i 40 år dette året. Det fortjener en liten applaus. Bare så dere er klar over det. Og jeg innrømmer det, jeg har aldri sagt til Bente ennå at jeg elsker hun herfra til månen. Men det sto på Facebook her en dag, en kompis elsker konen sin, og da neste dag sto det om en som elsker herfra til solen. Så det vil liksom ikke ta slutt. Det at språket blir mer og mer sånn. Hvis vi er bestevenner nå, så er vi bestevenner for evig og alltid. Og noen av dere har gjerne gått på en kristen folkehøyskole eller bibelskole og sto og grein når skoledagen var over eller skoleåret var slutt og lovte å være bestevenner for alltid. Og når det har gått ett og to år og du har ikke hørt et pip, det er liksom, ordene står ikke alltid, språket samsvarer ikke alltid med virkeligheten. Nå er dere på Jæren. Dere har fått med dere det. Ålgård er en del av Jæren, og på Jæren er de forsiktige med språkbruken. Hvis de skal skryte av maten, så er de forsiktige, og skal de skryte av konen, så er de enda mer forsiktige. Og det var en mann her på Jæren, det fortelles om, han var i begravelse til sin egen kone. Og så ble det jo forventet at på minnemøtet skulle han si noe om denne konen som han hadde levd sammen med et langt liv. Så reiste han seg, så sa han det. Hun var ganske gilde. Og en gang holdt jeg på å si det til henne. Altså, det må liksom ikke bli for mye. Ord, språket, det er i dramatisk endring. Når vi elsker noe, så elsker vi så enormt. Men gjør vi egentlig det? Kanskje sitter du på UL og har kjent at ordene og virkeligheten var dramatisk forskjellige. Kanskje er du nettopp blitt forlatt av en som sa det skal være for alltid. Kanskje har du opplevd venner som lovte gull og grønne skoger, og så ble det ingen av delene. Språket har forandret seg. Og det gjelder også det åndelige språket. Det er lettere nå å si jeg er så glad i Jesus. Men er vi det? Virkelig? Eller? Teksten har du hørt. Vi er i Johannes evangeliet kapittel 21. Scenen er sånn tilsynelatende ganske dagligdags og nesten sånn koselig. Noen er ute og fisker, og inne på stranden står der en og tenner et bål og gjør klart et måltid. Det virker egentlig veldig koselig. Men denne scenen som du ser skjuler noen lag som du må bla noen kapitler tilbake i Johannes evangeliet for å få med deg skikkelig. Det er ikke så veldig langt tilbake i tid, den samme Peter som nå var og fisket i sjøen der, sa til Jesus, jeg vil gi mitt liv for deg, sa han. Det er ganske sterkt. Det er ganske sterke ord. De kunne bruke sterke ord før også. Peter, du må huske, han var disippelen fra Bergen. Så han brukte sterke ord. Jeg vil gi mitt liv
for deg. Om så alle vender seg bort fra deg, kommer jeg aldri til å gjøre det. Kjenner du styrken i ordene, hvor utfordrende de er, hvor tøffe de er? Og kanskje du også har tenkt det, om de andre forsvinner, så skal ikke jeg gjøre det. Du har sett noen av vennene dine forlate troen på Jesus, forlate fellesskapet, men nei, du skal ikke svikte. Du skal ikke gå. Og så kjenner du ofte at kampen i deg er krevende og tøff å stå i, selv om du aldri har vågt å si det, sånn som Peter. Og blar vi litt lenger fram i Johannes evangeliet, så møter du Peter på det mørkeste av sitt mørke i sitt disippelliv sammen med Jesus. Så er han en av de som har fulgt, bare den eneste som har fulgt Jesus inn i borggården. Så står det at han fulgt etter langt bak Jesus. Og så kommer spørsmålet, er ikke du også en av disiplene hans? Og du, kan du svare, jo, jeg er en av disiplene hans. Men han nektet. Og så står det, men han nektet igjen. Da er du liksom på et bondnivå som disippel. Og jeg vet ikke om du noen gang har vært i en sånn situasjon. Jeg husker enda jeg sto i hagen og pratet med en nabo som jeg ikke hadde snakket så mye med. Og så fortalte hun at hun var syk. Og så kjente jeg bare en minnelse, Runa, spør om du skal be for henne. Men så tørde jeg ikke. Det er ganger vi som kristne er i akkurat sånne situasjoner, hvor de der store ordene våre testes i praksis. Om vi virkelig tør, om vi virkelig elsker, om vi virkelig følger. Og så går vi et steg tilbake i en eller annen frykt, eller skam, eller redsel. Men det er et nydelig sceneskifte i denne teksten. Og når vi er tilbake igjen på stranden, og så forstår vi at noe kommer til å skje, når Peter både hopper ut av båten, typisk Peter. Han ville være først. Han ville være den som møtte Jesus. De hadde forstått det, at han inn på stranden, det var Herren. Det var Jesus. Og på tross av sine nederlag, på tross av at han hadde fornektet, så var det noe i Peter. Det var et håp i han. Og så hiver han seg på sjøen, foran de andre, før de andre, for å møte Jesus. Men så blir det en enorm reality check. Det han møter, det han opplever. Simon, sønn av Johannes, elsker du meg mer enn disse? Hva hadde han sagt? Om alle de andre forlater deg, Jesus, så skal ikke jeg. Og så er det første spørsmålet, elsker du meg mer enn disse? Og det ordet for elsker som er brukt her, det ordet agape, det er den sterkeste, djupeste form for kjærlighet. Det er ikke en sånn klisjé-kjærlighet. Så går Jesus stikker på en måte en kniv inn i Peter. Men han gjør det i kjærlighet og i omsorg. Elsker du meg mer enn disse? Tøffe. Men livgivende spørsmål. Jeg vet ikke om du har noen omkring deg som tør å utfordre deg og stille deg de tøffe spørsmålene. Ikke bare klappe deg på skulderen og heie, men som våger, som du slipper inn i livet. Hvordan har du det egentlig? Hvordan står det egentlig til med livet ditt som kristen? Hvordan er det egentlig du har det? Ikke sånn som det ser ut, men sånn som det er på innsiden. Det å våge sannhet. Og når sannheten er så skamfull for oss, full av nederlagsfølelse, er åpningen for den største frihet. Jesus sa det en annen plass, at sannheten setter oss fri. Vi tror at hvis vi skjuler oss, hvis vi holder det tilbake og ikke nevner det for noen, så vil vi ha det bedre. Sannheten er stikk motsatt. Det er når vi setter ord på det, bekjenner det, er åpne med det, at Jesus kan komme til og virkelig sette
setter oss fri. Uansett hva vi har i bagasjen. Og så svarer Peter litt nølende. Han bruker ikke det sterke ordet som Jesus brukte når han sier «Jeg har deg kjær». Selv om jeg har bodd mange år i Bergen, så skal jeg innrømme det for denne flotte forsamlingen, at jeg er forsiktig med å si til folk at jeg elsker dem. Jeg synes det er heftig. Jeg synes det innebærer så mye forventninger. Men jeg er ganske flink å si «Jeg er glad i». Og det er liksom der Peter begynner. «Jesus, du vet det. Jeg har deg kjær». Og så etter tre ganger å ha fått dette spørsmålet, så er Peter på en måte helt til bånd igjen, sånn som han var i borggården en tid før. Og så er det sånn, «Herre, du vet alt». Jeg vet ikke om du sitter ved siden av en bestevenn eller bestevenninne. Noen som kjenner deg ganske godt. Men de vet ikke alt. De vet ikke alt. Og i alle fall hvis det er noen gutter her. Ja, jeg ser det er noen gutter innimellom. Du kan sitte ved siden av en kompis, og han vet knapt noen ting. Jenter, de jabber jo om det meste. Jeg har tre barn. Fantastiske unger, de beste. Og når vi var sammen som familie og alle bodde hjemme, jeg har en datter og to sønner, så skulle datteren min bli konfirmert, og så holdt brødrene tale til henne. Og så sa de, når datteren min fortalte og snakket om livet med middagsbordet, så sa de, vi vet jo mer om henne enn vi vet om oss selv. Spurte vi henne noe, så kom der en utleggning på fire sider. Spurte vi guttene hvordan de har det? Ok. Men gutter, dere trenger noen som kan speile livet ditt. Som du våger å slippe inn på deg. Noen som får vite litt mer. Herre, sa Peter, du vet alt. Mer enn disse, spurte Jesus. Dere hadde en konkurranse her til å begynne med. Jeg meldte meg ikke på den. Jeg klarer jo aldri å komme inn på mobilen på et halvt minutt en gang. Og dere skulle svare på den og skrive en, altså, det er jo umulig for oss over 60 å få det til. Det stemmer liksom ikke. Jeg hadde ikke vunnet den konkurransen. Og jeg ville ikke ha stilt opp i den konkurransen. Hvem elsker Jesus mest? Og så er det det Peter får høre, blir spurt om. Elsker du meg mer enn disse? Og hvem er disse? Han hadde jo sagt noe at om de andre forlater deg, så skal jeg ikke gjøre det. Så på en måte kan teksten være en sånn, Peter, er du den disippelen som elsker meg mest? Eller handler det om at Peter muligens var på vei tilbake igjen til fiskebåten? Hadde gitt opp disippellivet med Jesus? Og at det som han før var god på nå, skulle være det som betydde noe i hans liv. Elsker du meg mer enn fiskefangsten og mulighetene, pengene, karrieren? Elsker du Jesus mer enn alle mulighetene livet gir deg? Alle karriereveier som står åpen foran deg? Elsker du Jesus mer enn når det koster noe? Gjør jeg det? Elsker du meg mer enn disse? Før flesteparten av dere var født, så var det en liten slager, og da er vi tilbake igjen til sånn 60-70-tallet, sant? Altså det er før krigen, sånn cirka på den tiden. What the world needs now is love, sweet love. Nei, verden trenger ikke søt, klisjéaktig kjærlighet. Det verden trenger, det er kjærlighet med hud på. Konkret, nærværende, tydelig, sterk, ekte. Det er alt for mye søtladen kjærlighet. Det er alt for mange store ord og løfter som aldri blir omsatt i handling. Verden trenger kjærlighet med hud på.
som er håndgripelig, som er ekte, som er troverdig, som er sann. Hva er bibelsk kjærlighet? Hva kjennetegner en disippels kjærlighet, en som vil følge Jesus? I Johannes 15 så sier Jesus det på denne måten: som far har elsket meg, har jeg elsket dere. Bli i min kjærlighet. Hvis dere holder mine bud, blir dere i min kjærlighet. Merker du, det blir litt vanskeligere da. Hvis ekte kjærlighet til Jesus og til mennesker handler om å holde fast på hans bud. Og hva er hans bud? Vi skal elske Herren vår Gud av hele vårt hjerte, av hele vår sjel, av all vår makt, av all vår forstand, og vi skal elske vår neste som oss selv. Kjærlighet med hud på. Kjærlighet som er troverdig. Det du trenger av en venn og en venninne, det er ikke ord om at de elsker, men det er handlinger som viser det. Du trenger noen som vil gå med deg når du er alene, som vil lytte til deg når du trenger det. Ikke noen som er sånn: jeg skal be for deg, og så snur de ryggen til. Du trenger kjærlighet med hud på. Og bibelsk kjærlighet, det er en kjærlighet med hud på. Sånn som han har elsket oss. Hvordan elsker han oss? Inn i døden. Opp på et kors. Han ga sitt liv for deg, fordi han elsker deg. Det er en kjærlighet med hud på. Det er en kjærlighet du kan tro på. Det er en kjærlighet du kan satse på. For den har bevist at den er sann, og at den er djup, og den er ekte. Holder du hans bud? Alt er det der greien om du skal og du skal ikke. Det er ikke det som er hovedessensen i å følge Jesus. Det å lære å leve sammen med han på en sånn måte at vi mer og mer ligner på han, og at vår kjærlighet mer og mer blir lik hans kjærlighet. Det handler mye mindre om hva vi ikke har lov til, enn alt det gode vi har muligheter til. Kjærlighet med hud på. Ser dere det nydelige bildet? Vet dere hvilken klubb det er? Sandnes Ulf. Nå har jeg bodd så lenge i Sandnes at nå har altså mitt hjerte, som før sto i brann, det har flyttet over til Sandnes Ulf. Og det er en lidende kjærlighet, det kan jeg bare si. Det har gått veldig mye opp og ned, helst ned de siste årene med Sandnes Ulf. Men det som er forskjellen på en medgangssupporter og en ekte supporter, vet du hva det er? Det er det som er supporterklubben til Sandnes Ulf sitt motto: med uansett. Ikke det bra? Det er noen klubber som hadde trengt sånne supportere som er med uansett. Jeg vokste opp ikke langt ifra Brann stadion, og jeg var en medgangssupporter. Det å stå på Brann stadion, da heier vi og jubler og er halleluja når det går godt, og når det går dårlig med Brann, så buer vi de ut. Altså, sånn var det før. Det var ikke noe særlig mye kjærlighet i det. Men en ekte supporter er med uansett. For noen år siden så skrev Levi Fragell boken «Vi som elsket Jesus». De som ikke gjør det lenger. Og der er uendelig mange, mange, mange flere enn vi aner, som har opplevd så dype skuffelser i møte med kristne ledere og kristne fellesskap. De kan ikke tenke seg å gå tilbake til det. Kjenner du noen sånne? Som en gang elsket Jesus. Som du gikk på bibelskole med til og med. Som du gikk på folkehøyskole med. En kristen videregående skole med. Som du sto i lovsangsteam sammen med, kanskje. Var en leder sammen med. Men i dag så er de under den overskriften: vi som elsket Jesus.
De var ikke med, uansett. Og det skal vi ikke tale lett om. For det er noen som har opplevd så mye smerte, og kanskje har du også opplevd smerte i det kristne miljøet, som gjør at det er så tynnslitt, det forholdet du nå har til den kristne forsamlingen, at du vet ikke om det holder når høsten kommer. Kanskje er UL siste sjansen til å få sjekke ut om du vil fortsette. Fordi du har opplevd ting med kristne venner som ikke var til å stole på, og ledere som ikke var der for deg som menneske, men du var et objekt for deres visjoner og mange drømmer. Ikke noe nytt. Da spurte Jesus de 12, «Vil også dere gå bort?» Det er ikke noe nytt. Og så var Peter der, typisk, med en gang. Men Peter svarte, «Herre, hvem skal vi gå til? Du har det evige livsord.» Når mitt kristenliv har vært på bånd noen ganger, under bånd noen få ganger, når jeg på en måte har lurt på om vi skal bare gi opp hele prosjektet og være en kristen, så er dette ordet verdt det som holdt meg fast og blitt min bekjennelse. Hvem skal jeg gå til? Hvem har det som du har, Jesus? Hvem har gjort det du har gjort? Hvem gjør det du gjør? Der er ingen som deg. Og så har det fått lov å vende tilbake igjen og blitt liv og fornyelse og glede. For det evige livets ord har en bærekraft som holder. Hva skal til for å skape disipler som er med uansett? Jeg tror du er på UL fordi du har lyst til å være en av de som ikke gir opp. En av de som følger. En av de som elsker fremdeles, ikke en av de som elsket. Hva skal til for at vi blir med uansett? Og da er det nesten forunderlig å lese denne teksten. For her står altså Peter og Jesus sammen. Og Jesus er klar over at Peter kan bli brukt. Og så gir han en tale som jeg knapt hadde tørt å gitt noen som jeg ville satse på. Dette sa han for å gi til kjenne hva slags død han skulle ære Gud med. Det er lovende. Peter, din framtid, det er ikke seier. Surfe på en medgangsbølge hele livet. Peter, ditt liv som disippel kommer til å ende opp ned. Noen skal en dag binde deg og ta ditt liv fordi du ville følge meg. Er det det du ville ha sagt til en tenåring som lurer på, lønner det seg å følge Jesus hele livet? Skal jeg være en av de som elsker han for alltid? Men sånn møter altså Jesus Peter. Bånd ærlig å fortelle, du Peter, der ligger noe foran deg. Det er ganske tøft. Det handler om å være nær Jesus. Det handler om å være sammen med noen som er nær Jesus. Det handler om å leve i og av ordet. For Jesus sa noe om det. Den som blir i meg, blir i mitt ord, sa han noe om. Så kan jeg bli i ham. Det handler om å tjene. Det er få ting som er så bevarende og oppmuntrende som en kristen får lov å tjene med de nådegaver som Gud har gitt og som har utrustet oss med. Og så handler det om balanse. Noen av dere er i en alder dere tror dere kan klare alt samtidig. Det går ikke. Er du student, så er du student. Er du kjæreste eller gift og nygift, så er du kjæreste og nygift. Har du oppgaver og utfordringer, livet satt sammen av så mange forskjellige ting, og skal du leve lenge sunt, så skal du leve i balanse. Jeg hadde besøk hjemme i Bergen av en tante.
Og hun, tanten, var hos oss i 31 dager. 30 av de dagene var jeg i menigheten. På et eller annet oppdrag. Jeg syntes jeg skulle hatt glorie for innsatsen. Nå syntes jeg skulle hatt langskjems. Vi sa det når noen kompiser ikke kunne komme på ungdomskveld eller på yngres, eller hva det var. Nei, han er i en familietragedie, sa vi. Han kunne ikke være med. Vi fant ikke alltid balansen. Skal du leve lenge som disippel? Skal du vokse som disippel? Trives som disippel? Skal du være en av de som elsker hele livet? Ikke en av de som elsker. Sørg for å finne balanse. Og så avsluttes teksten med to ord. Etter en sånn krevende realitetssjekk, så står Jesus der foran Peter en gang til. Sånn som han hadde gjort noen år før. Og så sier han ganske enkelt, følg meg. Og så var Peter gjeninnsatt. På tross av sine nederlag og sine feil, og sitt svik. Men fordi han var ærlig, Herre, du vet alt, så ble han gjeninnsatt. Og ble den klippen som betydde noe, og som i de første kapitlene i apostlenes gjerninger får bety noe for tusenvis av mennesker. Gjennom nederlag og oppreisning fikk han en utfordring. Vil du følge meg? Amen.